Nå har vi jo fått statsbudsjettet for noen dager siden, og det vi kanskje har hørt mest om er ja, briller, tannregulering, cøliaki. Så det jeg tenkte nå da, var at vi skulle sjekke ut litt alt det brae som er i justisdelen av budsjettet. Så har jeg avtalt at jeg skal snakke litt med PC, som er justispolitisk talsmann for oss. Hallo! Er du ledig? Ja, du har tida nå. Ja, da kjører vi på. Kult. Ok? Det var veldig bra at du hadde tida til å snakke om dette her nå. Det er jo ikke det vi har snakket om, justisdelen av budsjettet. Men det er jo veldig bra. Altså, vi får aldri sånne drittsaker som liksom stjeler alle overskriftene og gjør at vi blir anklaget for å være iskalde og grusomme og gi til de som har mest fra før. Vi får bare kjeft når det virkelig smeller, og heldigvis gjør det ikke det så ofte. Nei, men det er jo noen gode satsinger på politiet og justissektoren. Ja, det er det, vet du. God bruk av skattebetalernes penger. Vet du at vi bruker enda mer på politiet i år enn vi har gjort? Nettopp. 2 politifolk per 1000 innbyggere. Ja, den standardmåten å måle liksom, hvor mye vi får gjøre, liksom, om vi når målet vårt eller ikke, det er å måle på hvor mange politifolk man har per 1000 innbyggere. Og det har alltid ligget på sånn 1,4-1,5, og så har vi gitt mer og mer, så blir det 1,6, 1,7, 1,8, 1,9, og sånn smeller det. Da får vi 2 per 1000. Og det blir neste år, sånn rundt april neste år. Det er ikke verst. Men jeg tenker kanskje, det er jo noe som vi møter ganske ofte, det er jo en del sånn myter om politireformen. Og det hadde jeg egentlig litt lyst til å diskutere med også, for en av mytene vi hører er jo at det er blitt færre politifolk ut i Norge, Det er bullshit. Ja. Så det er bare piss. Det er liksom, vi hører, altså det har stått sånn i alle aviser, sånn fra 2008, 2009, 2010 og helt frem til nå, så det har stått hvert eneste år at man frykter kutt i politiet. Man frykter liksom at det skal forsvinne 50 politifolk, eller 100 politifolk, eller 150 politifolk, og politiet raser over kutt og så videre. Hva tror jeg fasiten er på liksom antallet mennesker som har mistet jobben i politiet på grunn av nedbemanning? Altså hvis du skal tippe, hvor mange har mistet jobben i politiet på grunn av kutt? Altså hvor mange politifolk har gjort? Jeg tipper null. Ja. Riktig. Ja, så null. Bra. Ja. Ja. Tatt imot, det er blitt liksom mange tusen flere ansatte i politiet. Jeg tror tallet er sånn 2900 eller noe rundt der, siden vi tok over. Og det er jo ikke sånn at de bare sitter på et kontor og bare gjemmer seg liksom. De er jo ute og driver politiarbeid. Så det er rett og slett bare en myte som er helt utrolig seg i livet. Men det er kanskje et liksom inntrykk der ute at politiet har forsvunnet. Da. Men det er rett og slett feil. Og myte nummer en er liksom at det blir færre patruller og sånn. Så vi sjekket det opp. Vi tok en fredag i februar, bare liksom for å sjekke. Liksom. En fredag i februar i, jeg tror det var 2012. Da var det 300 politipatruller. Og så tok vi en fredag i februar i fjor. Og nesten 600. Hvis jeg husker å tale riktig, det kan være jeg tar feil, og da havner jeg på sånn faktasjekk. Men det er nesten dobblet antall, politipatruller. Ja, det er ikke verst. Ja. Det er ikke verst. Facts are stubborn things. Nettopp. Ja. Men myte to da, er jo også at man bare sentraliserer alt. Ja, det er en klassiker. Nå er bare byene oppi av politi, skulle man nesten tro, men det stemmer heller ikke. Det er en klassiker. Altså det er sentralisering hvis du legger ned på en måte et bittelite lensmannskontor og et annet bittelite lensmannskontor, slår de sammen i et annet ganske lite lensmannskontor. Da det er sentralisering ifølge motstandene. Og det har vi gjort en del av. Det var en del lensmannskontor som hadde stengt hele uken, eller bare hadde åpent 2-3 timer i uken, hvor det var helt meningsløst å bruke liksom penger og ansatte på å holde det åpent. Så vi samlet en del lensmannskontor sammen, og så brukte vi pengene på politifolk og utstyr i stedet for. Det er ganske smart, spør du meg. Og så er det den store desentraliserende effekten i reformen, som veldig ofte drukner. Flytter du for eksempel en ekspert fra Oslo eller fra en storby til å flytte ut i et politidistrikt, så det er desentralisering. Og det har vi gjort. Vi har liksom bygget opp politidistriktene til å kunne klare seg selv.
Før så klarte ikke de å etterforske liksom, alvorlig kriminalitet og økonomisk kriminalitet og liksom, avanserte ting. Nå skal de fleste politidistriktene klare det selv. Desentralisering. Ja. Så det er nok en seivlig utmyte. Ja, men det er jo også enda godt. Ja. Men det tredje som jeg har hørt en del av, er jo rett og slett at politireformen får skylda for egentlig alt som er gærlig. Ja, ja, men det altså, ja, det får ikke regjeringen skyld for alt som er gærlig. Ja, altså, vi har sett masse debatter som liksom er blitt tilskrevet politireformene. Mm. Noen ringer til politiet og får ikke svar. Åh, politireformen sin feil. Ja, eller politiet kom ikke når jeg ringte, politireformen sin feil. Jeg så til og med, det var noen som anklaget... Det var noen som mente at det var for mange søndagsåpne butikker som brøt loven. Og det var politireformen sin feil at de ikke fikset opp det. Altså, det har alltid vært problemer i politiet. Og det er ikke alle saker politiet kan klare å rykke ut til eller klare å oppløse, men, oppklare. Men det betyr jo ikke at reformen har gått galt av den grunn. Så det der er også en sånn tullete myte. Altså, det reformen har handlet om er basically litt færre lensmannskontor, færre politidistrikt, sterkere operasjonssentraler, bedre etterforskning, raskere etterforskning. Ja. Ja. Det høres ut som komisk og ærlig, men liksom. Jeg synes det er veldig bra. Ja, ja, ja. Er du enig? Selvfølgelig. Men det som et godt eksempel, synes jeg, er fra Trøndelag selv. Ja. Trøndelag politidistrikt sier også at de har mye bedre muligheter til å jobbe bedre i team for etterforskning, så veldig grov kriminalitet, særlig overgrep på barn på internett. Ja. Har de laget et team på, som er blitt veldig bra. Og det får de til nettopp på grunn av reformen, som gjør at de klarer å bruke ressursene sine litt annerledes. Og det synes jeg er et godt eksempel. Men spør du motstandere, så vil jeg si at det skulle nå bare mangle. Men alt som går galt i politiet, det får politireformen selv for. Så alt som er fint, for eksempel, har du iPhone på deg? Nei. Nei, det var ikke en. Nei. Altså, casen er at politiet som kommer ut nå til et åsted, to folk har slåss på byen eller noe sånt, så tar de frem mobiltelefonen sin, gjør avhør, tar bilder, saken ferdig på stedet. Mm. Det er en del av politireformen. Ja. Og når vi sier det til politifolk, så sier de sånn, hæ? Er det en del av politireformen? Ja, det er en del av politireformen. Bedre etterforskning på stedet er en del av politireformen. Når det kommer en anmeldelse inn til politiet, så sitter politijurist, politietterforsker og andre i samme rom, og begynner å jobbe med saken umiddelbart. Det er det som heter helt utrolig byråkratisk navn. Det heter felles straffesaksinntak. Dere der FSI. En veldig kioske. Ja. Jeg tenker at vi liksom avslutter denne justisopplysningen med nettopp det. Jeg har faktisk allerede glemt hva sa. Men neste gang noen sier at politireformen har gått galt, så bare sier du, men har du ikke hørt om FSI? Nettopp. Ja. Det er et slående argument. Ja. Ja. Og så til slutt en liten oppfordring. Hvis du ikke allerede er det, så må du bli abonnent på Høyre sin YouTube-kanal. Da trykker du bare abonner ned her et sted der nede. Etterpå, da kommer det veldig mye spennende. Og tusen takk for at du så på opplysningskontoret for politikk. Da.